Hei igjen dere, det blitt fredag og klokken har blitt 6. Og her blir det mer om mobbing og andre ting som mange ikke tør å snakke om. Gjennom mange år har jeg møtt unge mennesker og barn med traumer og vonde historier fra skole, barnehage og fra idrettsmiljøer. Noen har jo fått behandling fra det offentlige, mens andre sliter med å bli fanget opp i systemet. Er du utsatt for eller ønsker å varsle om mobbing? Ja, trenger du å snakke med noen? Ja, da er mobbeombudet tilgjengelig for deg på telefon. Husk, det er meget viktig å snakke med noen. Psykiatrien i Norge mangler både kompetansen og nok folk for å møte denne voldsomme pågangen av mennesker som i dette øyeblikk sliter etter pandemi, og fordi galopperende skatter og avgifter er i ferd med å rive ned hele livsgrunnlaget for vanlige folk. Vi har også denne hysteriske nasjonale politikerskapte strømskandalen, ja, som våre politikere forsøker å skyve foran seg. Å fortelle sannheten og det å være ekte er viktig å lære seg fra man er barn. Hvorfor må man da lære seg å ikke fortelle sannheten når man blir voksen? Hvordan skal man forklare barna hva som er rett og hva som er galt, når landets ledere slåss om den ene løgnen etter den andre, og det i full offentlighet? Løgn, svik og bortforklaringer, ja, det anses jo for å være en kreativ form for mobbing. En hel nasjon ført bak lyset er mobbing og trakassering av egen befolkning. Å lure til seg midler fra det offentlige er svik, svindel og også mobbing. Lobbyvirksomhet høres jo fantastisk fint ut. Og vet dere hva det er? Ja, hvis du gjør noe for meg, så skal du få det av meg. Ja, det er jo en utestengelse av andre fra beslutningsprosesser. Hva? Barn er faktisk smartere enn hva noen enkelte voksne forstår. Ja, de tar til seg alt de ser, og i lengden og uten rettledning tror de faktisk at dette er det eneste rette. Si meg en ting, er vi voksne helt dumme? Forstår vi ikke hvordan den nye generasjon mennesker kommer til å bli? Når barn plager hverandre på skolen eller i barnehagen, da er alle tapere. Familien til mobberen må rydde opp i tvilsomme forhold på hjemmebane. Sosialtjenester kobles inn, og i beste fall løses det til det beste for barnet. Og den som utsettes for mobbing, trenger hjelp innen profesjonell, stabil psykiatri. Og det raskt. Å la barn gå i årevis uten riktig hjelp er ikke rett måte å behandle mennesker på. Skal vi endre holdninger, så må voksne mennesker vise seg som gode forbilder. Ja, og hvis dette ikke skjer, så går faktisk dårlig oppdragelse i arv. Ja, da får vi jo aldri tatt tak i problemet ved roten og styrt barna inn på rett vei. Noe må gjøres i samfunnet for at vi skal komme noen vei med mobbingen. Si meg en ting, hva gjorde vi med røykingen? Hva? Det er nå gjennomført, og det ble forbudt på utesteder og i blandede forsamlinger. Ja, hva med å forby mobbing på samme måten som da med røyking? Hva? Det er og har vært godt kjent at tobakksrøyk er direkte helsefarlig å inhalere, og mobbing og den psykiske belastningen den fornærmede får er også helsefarlig. Ja, de går jo glipp av utdanningen og må gå flere år i terapi, for kanskje å komme seg videre i livet. 50 000 barn mobbes i skole og barnehage i måneden, skrives det. Ja, disse får garantert også senskader som kanskje aldri blir bra. Flere og flere vil søke erstatning for tapt undervisning og oppvekst som ble ødelagt. I 2018 så kostet mobbingen den svenske stat 18 milliarder kroner. Dette regnestykket er ikke satt sammen i Norge ennå, så vidt jeg vet. Men tallet er nok ikke mindre her. Og er det det at man ikke tør, fordi man vet at tallene her er ekstremt høye, og for at starten på livet i skole og barnehage skal gå i riktig retning, så ser jeg for meg noen retningslinjer som barna kan følge. Er du utsatt for eller ønsker å varsle om mobbing?
Ja, trenger du å snakke med noen? Ja, da er mobbeombudet tilgjengelig for deg på telefon. Husk, det er meget viktig å snakke med noen. Hvis vi starter med det aller viktigste for de aller minste. Hvis vi kjenner at du ikke har lyst til å gå på skolen eller i barnehagen, så gi beskjed til mamma og pappa, lærere eller tanter og onkler i barnehage, skole, ja. Det er da veldig viktig at du forteller hvorfor og er helt ærlig på hva som foregår. Det skjer nemlig aldri noen ting hvis ikke du sier ifra. Noen ganger kan det være litt vanskelig å si ifra, og du vil helst slippe å snakke om det. Men det er mye bedre å si litt grann til å begynne med, ja, og så litt grann til. Da kommer vi videre til problemet og det du syns er veldig vanskelig å snakke om. Mobbing eskalerer alltid. Så snart en leder oppdager dette, vent ikke med å kalle inn foreldre til samtaler. Og ikke i noe plenum, nei, men mellom foresatte til mobber og den som har blitt utsatt for mobbingen. Her må alle få snakke. Og leder for bedrift, skole og barnehage sette klare retningslinjer for hvordan mennesker skal være mot hverandre. Sett krystallklare regler og konsekvenser for mobbingen. Og iverksett umiddelbare reaksjoner. Å plage andre mennesker skal ha konsekvenser for mobberen. Og må noen flyttes på, så skal det være mobberen. Ingen skal få ødelagt sin undervisning og livskvalitet av udisiplinerte medelever. Og her kommer en bønn til alle rektorer der ute. Ikke skryt av mobbefrie skoler, arbeidsplasser og barnehager dere. Nei, den kan dere få rett i fleisen tilbake. Ja, dette finnes ikke. Mobbing foregår i det skjulte, og det er dette som virkelig ødelegger og som påfører mennesker skader de må leve med da i resten av livet sitt. Hvis de leser om at det aldri har vært mobbing der hun eller han går, ja, så blir jo dette enda en belastning i tillegg til de vonde opplevelsene fra før. Opplever du at barnet ditt fortsatt ikke får være i fred og ikke blir hørt, så gjør følgende. Ta barnet ditt ut av skolen eller barnehagen. Det psykososiale miljøet er beviselig skadelig for barnet, og lederne mangler helt tydelig kompetanse og klarer ikke å gi barnet ditt en trygg hverdag. De er da pålagt ved lov å finne løsninger som skal trygge barnets opphold på skolen eller i barnehagen. Leder står ansvarlig for det psykososiale miljøet, og uansett om de liker det eller ei, så vil det få konsekvenser for ledelsen ved skolen og barnehagen. Ja, dersom ikke forholdene da bedres meget raskt. Det har blitt opprettet et eget mobbeombud innenfor kommuner og fylkeskommuner i Norge. Mobbeombud har et eget ombud opprettet som ressursperson for elever og foreldre som opplever mobbing. Ombudet skal både drive forebyggende arbeid og være en uavhengig instans der foreldre og elever skal kunne søke råd og veiledning. Ja. Fylkesmannen mottar også henvendelser om mobbesaker. Her kan man også varsle om uholdbare situasjoner i skole og oppvekst. Erfaring viser at det er forskjell på hvem man henvender seg til, og i hvilken kommune. I noen kommuner er det god kompetanse og nulltoleranse mot mobbing. Andre steder er det mye rot og til dels kaos, som igjen går utover barna og deres start i livet. Det finnes noen eksempler på at barn får tilkjent hjemmeundervisning, skyss til og fra skole og ekstra hjelpemidler for å få gjennomført skolegangen. Det fungerer jo i en overgangsperiode, og innføres som regel først når skadene har blitt veldig stor og umulig å behandle på kort sikt. Og hvis det da i tillegg er tregheter i psykiatrien, som skulle behandlet barnet for angst, depresjoner, psykosomatiske plager som vondt i nakke eller mage, dårligere selvbilde, eller da det aller verst tenkelige, nemlig selvmordstanker. Da øker plagene til rødt nivå, og ting kommer helt ut av kontroll.
Nå i august skal mange barn begynne på skolen for første gang. De fleste av oss husker vel hvordan dette var? Ja, vi var spente og gruet oss kanskje litt, men gleden av å få nye venner og kanskje flere venner var viktigere enn alt annet. Derfor håper jeg at dere som er litt eldre passer på de aller minste, og sørger for at ingen blir stående alene. Ha øynene åpne og si ifra om dere oppdager forsøk på at noen plager andre. I 3 episoder har vi snakket om mobbing, og dette emnet trenger mye oppmerksomhet for å få frem hvor viktig det er å bry seg om andre mennesker. I tider som dette er det viktigere enn noensinne å stå sammen i kriser. Barn skal ikke lide. Det må vi voksne gjøre hva vi kan for å stoppe. Og derfor skal vi være glade for at noen sier fra og bryr seg. Ja, det vil medføre litt ekstra arbeid å få ryddet opp, men husk at de som vokser opp i dag, skal en dag ut i samfunnet, og da må de ha lært seg forskjellen på rett og galt. Vær på vakt og grip inn tidlig. Vent ikke på noe som helst. Vi har ingen å miste. Ja, det var det jeg hadde på hjertet i dag. Tusen takk for meg, og på gjensyn neste fredag. Ja. Hei hen! Oi, oi, oi.